Vi har passert nå, altså hvert eneste sekund, døgnet rundt, året rundt, så slipper vi ut mer enn 1300 tonn med CO2. Og det er ikke plass til ett tonn i dette rommet her, så bare forestill dere mer enn 1300 sånne rom med ren CO2 hvert eneste sekund. Og vi har nå ca. 40 milliarder tonn CO2 på ett år. Og det vi ser det at CO2-en i atmosfæren øker, som Kikki sa, vi har passert 400. Vi går jevnt og trutt oppover, og det akselererer. Altså utslippene stiger raskere og raskere, og CO2-innholdet i atmosfæren stiger raskere og raskere. Og vi ser at temperaturen øker. Vi kan si allerede nå at 2019 blir et av de aller varmeste årene som har vært observert på kloden, og mest sannsynlig det nest varmeste året vi har observert. Og det vi kan også si helt sikkert er at de siste 5 årene, alle har vært de 5 varmeste årene som har vært observert. Så temperaturen stiger, og karbondioksidinnholdet stiger. Og så ser vi også at de landene som, og selv de landene som har sagt at de skal kutte utslippene i henhold til Parisavtalen, det går ikke raskt nok. Det gikk ned litt grann i Norge i fjor, altså ned med 0,9%. Men det er jo veldig langt igjen til de 40% som skal kutte inn 2030. Så det går for sent nasjonalt, og det går for sent globalt. Men kan du si noe om temperatur, altså hvis denne utslippskurven fortsetter, hvor masse vil temperaturen stige med da, si, mot slutten av dette århundret? Det vi er på vei mot nå, det er det som vi har kallet for business as usual. Det er at det skjer veldig lite med de globale utslippene, de fortsetter å stige. Og da er vi nok nærmere 4 graders oppvarming enn med nærmere 2 graders oppvarming. Så en plass mellom 3, 3,5, 4 grader er det som vi stevner mot i dag. Og jeg kan også legge til at selv om alle land skal følge opp sine Paris-forpliktelser, så er vi fortsatt ikke under 2 grader, vi er på 3, 3,5 grader. Så målet, det er altså i Paris-avtalen, det er å holde oss godt under 2 grader, som det heter, og på sikt ned mot 1,5 grader. Hvis vi skal klare det, hvor masse olje og gass er det da plass til i en sånn utviklingsbane? Ja. Jeg skal bruke litt tid på det spørsmålet, eller det svaret, og bare veldig fort, det som ligger til grunn for eksempel Parisavtalen, det er det såkalte karbonbudsjettet, og det er hvor mye karbon kan vi forbrenne, eller hvor mye CO2 kan vi slippe ut i atmosfæren, og allikevel klare å holde temperaturen under disse 1,5-gradsgrenser eller 2-gradsgrenser. Og jeg skal bare vise 1,5 grad. Og det som forskerne da kom frem til er at vi vil kunne forbrenne ca. 2800 milliard tonn med CO2 ut i atmosfæren. Og det er et enormt stort tall. Men det som er de ubehagelige nyheterne, det er at en veldig stor del av det, altså ca. 2300 milliarder tonn, er allerede slept ut i atmosfæren, allerede forbrent. Så vi har veldig lite igjen. Og det som da en har sett på, det er hvordan kan vi klare å holde utslippene under disse 500 milliarder tonn, ifra i dag og ut i evigheten. Og med dagens utslipp så har vi bare 10-12 år før vi passerer 1,5 grad. Altså, Kikki sa 2030, men vi har bare 10-12 år med dagens utslipp, så kan vi bare glemme 1,5-gradersmålet for godt. Og så har vi en rekke rapporter, for eksempel World Energy Outlook, den kom i forrige veka. De har sett på hva må til for å nå disse målene. Og jeg skal bare forklare den øverste figuren, for den er nok så illustrativ. Dere ser ikke tallene, men her er CO2-utslippene. På andre aksen her er energiforbruket i verden, eller energidemand, altså hvor mye vi trenger. Her viser CO2-utslipp og energiforbruket i 1990, og størrelsen her, det er størrelsen på verdensøkonomien. Her ligger vi i dag, altså fantastisk utvikling i økonomi, veldig mye større verdensøkonomi. Det har medført veldig mye større utslipp, og vi har større energiforbruk. Og dersom vi stevner frem med dagens politikk, så er vi her oppe i 2040. Altså CO2-utslippene har økt dramatisk, samtidig som verdensøkonomien har økt. Hvis en tar inn alle såkalte commitments, alt som alle land har sagt at de skal gjøre, så er vi her, fortsatt økt utslippet i 2040. Mens for en bærekraftig verden så skal vi være her borte. Så jeg tror det illustrerer litt den enorme forandringen vi må ha i verdensøkonomien. Vi skal ikke lenger bevege oss mot større utslipp.
Vi skal gå dramatisk reduksjon i utslipp. Og så har de sett litt på hvordan kan vi nå disse målene, og det altså med dagens politikk, litt sånn merkelig rekkefølge, dagens politikk, her med det som alle har forpliktet seg, og da begynner utslippene å flate ut, mens i en bærekraftig verden så må utslippene veldig raskt gå ned. Så bare forskjell her da, sant? I 2018 så er det overkant av 30 milliarder tonn CO2 ja. I året man ser ut. Det er bare for energidelen, det handler om litt tillegg da. Ja. Så er vi på vei da mot 42, mens vi skal ned på 15. Ja, så du kan si at vi må dramatisk vekk fra den kursen som verden er på i dag. Og så kan jeg bare si hele og da kommer neste foredrag bli litt akkurat om den fordelingen, men her viser de for eksempel kull, olje og gass. Og det som alle scenariene egentlig legger opp til, det er at kull vil gå veldig raskt ned, olje og gass vil gå senere ned. Jeg skal komme litt tilbake til risiko og konsekvenser. For bare spørsmål. For en ting som du ofte hører i debatten. Senest i forrige uke så hadde Freiberg, også olje- og energiministeren, et innlegg på i Sysla, hvor han skrev at vi trenger fossile ressurser i mange tiår til. Hvordan kan, når du ser på en måte den dramatiske skiftet her, hvordan kan man da si at selv om man oppfyller Paris-målet, klimamålene, så vil det være rom for masse olje og gass i 10 år til. Hvordan kan man si noe sånt og vise til forskningen? Ja, så det som en da viser til, det er den 1,5-gradersrapporten. Og jeg skal bare hoppe opp, jeg bare sier at alle oljeselskaper har egentlig den type outlook, og de ser på hvor mye det er rom for. Men jeg skal bare si litt ifra 1,5-gradersrapporten, at dette er veldig viktig, og jeg tror det også er veldig underkommunisert. For det er i Paris, nei, i 1,5-gradersrapporten så har de sett på ulike måter. Dette er FNs klimapanel. FNs klimapanel, ja. Det er den 1,5-gradersrapporten som kom i oktober i fjor. De har sett på ulike måter en kan nå det 1,5-gradersmålet på. Og så er det som jeg har kalt for den trygge vei her, det er at den holder utslippene så lavt at vi aldri overstiger 1,5 grad. Og så har de sett på en rekke scenarier der en passerer 1,5 grad, og så begynner han å trekke CO2 ut av atmosfæren, som Kikke var inne på, og så klarer han å få temperaturen ned igjen mot 1,5 grad. Og det blir kalt for såkalt overshoot-scenario. Jeg skal bare vise hva som ligger i disse her to ulike måtene å nå 1,5 grader på. Og det første, den trygge veien, den er basert på en veldig rask reduksjon, så det som dere ser her nå, det er utslipp fra fossil energi og industri, og så er det utslipp fra arealbruk, altså det er veldig stor grad avskoging her, og det er landbruk. Og det som jeg har tatt vekk alle akser, vi har ca. 40 milliarder tonn, innen 2050 omtrent, så skal vi på null, og så skal vi til med litt negativ utslipp. Og bare for det scenariet her, det som må til her er at vi må til med en mer bioenergi, og vi må til med veldig mye mer skogplanting, altså vi skal gå ifra netto utslipp ifra arealbruk, og vi skal bli netto CO2-opptak. Så vi skal ha mer skog, mer bioenergi, og arealene på landjord, de er jo uendret, og det vil si at vi må ha mindre av noe, og det må ha veldig mye mindre av det her, det er beiteland. Og jeg tok igjen tatt vekk aksene, men bare for å gi skalaen her, så hele arealet til Europa, det ligger omtrent her. Så omtrent arealet til Europa, så mye mer skal vi ha med skogplanting, og det er det scenariet her som er den trygge vei. Den trygge vei, altså lavenergiscenariet. Og så kan vi se på det andre, det er overshoot-scenariet. Og det er to grunner til det risiko med overshoot. Det ene er det som Kikki sa med alle tipping points, altså vi passerer, jo høyere temperaturen går, jo mer sånne uheldige tilbakekoblinger kan komme inn, og jo mer risiko er det for såkalt farlige, raske klimaendringer, altså tipping, vendepunkt eller vippepunkt. Men det er det scenariet som Karl-Erik Schjøtt-Pedersen for eksempel snakker om, når han sier det rom for betydelig mengde olje og gass i 2050, det er det i det scenariet her, men så skal vi til med negative utslipp. Og hvis dere husker at vi i dag har 40 milliarder tonn CO2 per år slept ut, så skal vi her ha nesten 20 milliarder tonn i opptak. Altså vi skal ta 20 milliarder tonn i året ut av atmosfæren. Og 20 milliarder tonn CO2, det er nok så mye. Og bare for å sammenlikne, vi skal jo i gang med et kjempedigert prosjekt som heter Northern Light, sannsynligvis, der den skal fange CO2 ifra avfallsforbrenningsanlegget på Klemensrud, og vi skal fanger CO2 fra Norsheim-fabrikken Brevik, ja. Og begge de to de er på ca. 400 000 tonn. Så det vi snakker om her, det er altså
cirka 20 000 ganger dagens Northern Light-projekt er det vi skal til med her i mot slutten av dette århundret. Og bare igjen for å ta de skalaen her, vi må til med veldig store areal skal vi til med bioenergi og karbonfangst og lagring, så det her bioenergi med CCS. Vi skal til med veldig skogplantingsområde. Vi vil få mindre areal til å produsere mat, korn og grønt, og vi vil få veldig mye mindre areal til beiteland. Og igjen skalaen her i Europa. Så vi nå snakker om altså om 1,5 grads Europas areal skal til å båndlegges for bioenergi med 100% karbonfangst og lagring. Bare forestiller jeg skalaen her, altså det 20 000 ganger dagens Northern Light-prosjekt, eller det som foreslått, og så skal vi med skogplanting. Så det gir litt sånn dimensjon på de utfordringer, det dimensjon på den arven som altså dagens ungdommer skal til med når de blir gamle. Det den skalaen vi snakker om her. Så de arealkonfliktene vi i dag ser med det være vindkraft eller andre ting, det på en måte peanuts? Musepiss i havet, for å si det sånn. Når du tenker på de arealene her som skal endres på for å få til den mengden med karbonfangst og lagring og den mengden skogplanting. Men finnes de til arealene der? Nei, altså arealet er jo ikke tilgjengelig i dag, så det vil si at vi... Jeg vet ikke hvor mange kjøttfrie julemiddager til å tilsvare, men det er klart vi skal vekk ifra beiteland og vekk ifra dyreproduksjon, og vi skal øve på skog og bioenergi med karbonfangst og lagring. Ja. Så vi får mindre areal til mat, og vi får veldig mye mindre areal til kjøttproduksjon, altså mindre areal til korn og grønt, og veldig mye mindre til kjøttproduksjon. Er det andre teknologier her enn skog og bioenergi som kan ta utslippene i minus, eller som kan føre til negative utslipp? Det er ingen teknologier som i dag har i nærheten av en sånn målestokk, men det finnes en del sånn kunstige metoder for å ta CO2 ut av atmosfæren, og det finnes, altså en annen ting her med bioenergi, det er jo å produsere pellets og på en måte å lage kull, altså det er å dytte biomasse ned i bakken. Vil du si at det er en realistisk, den usikre vei? Jeg vil si at det er en grunn til jeg kalte det for den trygge vei og den usikre vei, og jeg vil si at dette her blir veldig fort en sovepute. Vi klarer å få til et eller annet om 50 år eller 100 år som fikser klimaet. Så jeg vil si at, nei, jeg tror ikke det er realistisk. Altså, i dag er vi 7,5 milliarder mennesker på jord, og i 2050 så er vi rundt 9 milliarder. Kanskje bortimot 10 mot litt senere. Og det er klart, verden som samtidig skal ha mer energi enn verden som samtidig skal ha mer mat, det er veldig vanskelig å få seg at det er realistisk. Mm. Men Tore, så er det en del andre argument som man ofte hører i den norske debatten, og det er, men det er bedre tross alt når verden skal bruke olje og gass, at de ressursene kommer fra Norge, som både et demokratisk regime, og hvor ressursene produseres med mindre utslipp enn en del andre land. Ja, altså det, i en ideell verden så er det klart at det er de som produserer olje med minst fotavtrykk, det er de som bør produsere olje. Men nå er det vel sånn at verden er ikke ideell, det tror jeg de fleste kan være enige om. Og det er klart, USA de har jo øket ekstremt sin produksjon av skifergass med veldig høy utslipp. Og det er ikke sånn at de reduserer sin produksjon for det at Equinor produserer med lavere utslipp. Og det er heller ikke sånn at Saudi-Arabia vil kutte ut sin oljeproduksjon for det at de har høyere utslipp enn det Norge har. Så det er veldig lett at selv om man produserer på en miljøvennlig måte eller med minst mulig utslipp, så er det veldig lett at det kommer i tillegg til alle andre ting. Og så er det jo selvsagt den store tingen er jo det at det er jo ikke produksjon som står for utslippene, det er jo forbrenningen eller forbruket. Sånn at ideell verden så er det rett, men i en praktisk verden og sånn som verden fungerer så er det ikke rett. Så jeg vet ikke om det var svar på spørsmålet ditt. Altså, et annet argument også er jo at utslippene fra produksjon er allerede håndtert, fordi at man er en del av et europeisk kvotesystem. Så når du da, uansett hva vi gjør, så vil på en måte utslippene i det samlet kvotesystemet, de vil gå ned. Ja, så problemet med sånn som EU sitt kvotemarked har fungert frem til i dag, er jo at det har vært så veldig mye overskuddskvoter, altså kvoteprisene var alt for lav, og det var overskuddskvoter, sånn at hvis et land har redusert sine utslipp, så har de kunnet selge kvoter, og det er på en måte, da er det et fett for klimaet. Men det som vil skje nå, og det som kommer til å skje fremme nå, det er at en vil begynne å ta vekk overskuddskvotene, så det blir færre og færre kvoter slåss om, og da er det sånn at dersom Norge klarer å kutte sine utslipp, så vil ikke det gi billige kvoter til andre, de kvoterne vil bli tatt ut av systemet. Så
sånn som kvotemarkedet vil fungere fremover nå, så er det helt klart at jo flere land som klarer å kutte sine utslipp, for eksempel om det er kullkraft som forsvinner i England eller Tyskland, så er det en netto et gode for klimaet. Hvis du som klimaforsker, du er direktør for Bjerknessenter for klimaforskning, dere bidrar med masse kunnskap inn i disse FN-rapportene. Hvis du som på en måte fagperson skal gi vurdering av norsk petroleumspolitikk. Jeg sier alltid, jeg er veldig glad for ikke politiker, men det er klart, når en ser disse kurvene her, og en vet at verden skal gå mot netto null utslipp så raskt som mulig, og en ser risikoen med fortsatt høye utslipp fra fossil energi eller industri i 2050, så er det klart at det å bygge ut, for eksempel, altså det å lete etter nye olje- og gassressurser, og det å bygge ut med tanke på at ting skal produsere i 50 år fremover, sånn som Johan Sverdrup, det tenker jeg er at det er rett og slett ikke i tråd med dagens kunnskap. Så jeg vil vel tenke det at vi har allerede stor produksjon av olje og gass i Norge. Vi har produksjon med lave utslipp i produksjonsfasen, og det vil vi nok fortsette med i en del 10 år fremover. Men jeg vil ikke ha satset pengene mine. Altså hvis noen, jeg vet ikke hvor mange her i salen som vil ha satset pengene sine på å lete etter olje og gass nord i Barentshavet, for eksempel, med tanke på at kanskje det kom penger inn i 2070. Jeg vil ikke gjort det med mine penger. Men det er jo sånn... Du vil det, flott. Men det er jo sånn staten nå gjør. Altså Norge sponsorer jo nå leteaktivitet med 78%. Så det er jo sånn våre skattepenger blir brukt i dag, og jeg tenker at det er... Altså jeg vil ikke ha hatt en sånn politikk hvis jeg skulle styrt. Så det er min personlige mening. Men som klimaforsker mener at det er, er det uforenlig å på en måte investere i ny oljeproduksjon med det som er klimakunnskapen som du har presentert her? Igjen er det sånn at hvis du kan argumentere for at det at du eller Norge produserer med lave utslipp, og hvis det fører til at andre land vil kutte sine produksjoner med høyere utslipp, så er det på en måte korrekt. Men sånn vil det ikke fungere, så jeg vil si ja, det er uforenlig. Ja. Denne våren her så blir jo mest sannsynlig den største politiske diskusjonen, det blir jo om Barentshavet Nord. Nordlige Barentshavet med kanskje langt fra infrastruktur og lengst ledetid, altså fra du eventuelt finner til du kan få ressursen ut på markedet. Hva vil være ditt råd til regjeringen hvis de skal på en måte følge klimaforskerens? Ja, altså, jeg har vel sagt allerede at jeg vil ikke satse mine sparepenger på det, et sånt prosjekt, og det betyr vel også at mitt råd til politikeren vil være at jeg tror det er feil, både innenfor klimaperspektiv, innenfor et finansperspektiv og innenfor et miljøperspektiv, så tenker jeg det vil være feil bruk av ressurser, det vil være feil i forhold til klima og FN sitt, eller innenfor Parisavtalen. Så mitt råd vil være absolutt at nordlige Barentshav, det bør ligge i fred for oljeaktivitet. Av hensyn til klima? Av hensyn til klima, men også av hensyn til risiko med finans og så videre. Så jeg tror det er en veldig dårlig investering. Så jeg ser det. Ja. Tor Furuvik, tusen takk. Godt. Kan du bare stå litt grann til? Ja. Det er jo ikke så veldig ofte at forskere er ferdige før tida, men det var du nå, og det ga meg anledning til å stille deg et spørsmål, for jeg vil gjerne ha forklart denne en gang til, inn med T-skjei-prinsippet. Det her betyr at man må trekke CO2 ut av atmosfæren. Og i dag forsker man, så vidt jeg skjønner, på en 7-8 forskjellige metoder å gjøre det på. Det ene er jo da bioenergi, mer skog, og det andre er jo da å plassere store instrumenter rundt om på kloden som suger CO2 ut av atmosfæren. Skulle hatt med et bilde av de, for de forsker på det i Schweiz, og de forsker på dette i Kanada. Og det er jo veldig stygge og dyre instrumenter, holdt jeg på å si. Men jeg har jo da 4 sønner, og de er jo pensjonister sånn i 2070-2080 da. Da er det de må betale for dette her. Altså de må betale for at man holder på med fossil energi lenger enn man vet at man bør. Så da er det de som tar den regningen der på bekostning av velferdsting og mye annet, ikke sant? Ja, nettopp. Skal vi bare gå tilbake igjen? Nei, her var det jo enda mye mer skøy, skal vi se. Det var den som du kalte litt tryggere. Ja, og det er den der man kutter olje, gass og kull mye før. Ja, så det blir i FNs klimapanel så blir det kalt for et lav, altså det er det lav energi, low energy demand scenario, så det vil si at vi klarer oss med mye mindre energi enn det vi har i dag, altså veldig rask reduksjon i energiforbruket, og en veldig rask overgang på elektrisitet, som er en veldig bra ting sånn energimessig.
Og her er det ikke rom for noe nytt i fossilt. Nei, så her ser du rett og slett at innen 2050 så skal... Altså her, den går til 2100, så innen 2050 så skal... Null. Vi har fortsatt en bitteliten del, for det, vi får aldri vekk alt sammen. Det vil alltid være litt utslipp i forbindelse med industriprosesser. Mm. Altså det er ikke alt vi klarer å fange. Sånn at, men, og det vil si at vi må fortsatt ha en ekstrem stor skogplantingsaktivitet for å klare å gå ifra netto utslipp til netto opptak. Men det er på en måte veldig mye mer håndterlig enn den andre scenariet. Ja. Så selv med ingen nye fossile prosjekter, så vil mine fire sønner og sønnene og døtrene til dere andre også måtte betale her da. Så man har allerede spist seg inn på en måte leve... Ja. Levestandarden til de som kommer etter oss og de som er pensjonister i 20. Ja, og det er de politiske beslutningene som blir gjort i dag som forteller hvor alvorlig den arven vi gir til de neste par generasjonene gjelder å ta CO2 ut av atmosfæren. Men dette er en veldig vanskelig diskusjon i Norge, synes jeg, fordi man hører hele tiden at ja, men FNs klimapanel sier at selv med det og det scenariet så kan man gjøre det og det. Men det man glemmer da er den lille skriften som står nederst på forsikringsarket. Hva koster det? Den er det ingen som snakker om, og den synes jeg kanskje at man skulle bli flinkere til å konfrontere politikerne med. Jo, du kan begynne med nye fossile prosjekter, men kostnaden for barna dine, den siste setningen der, den kan man bli flinkere til å diskutere. Ja, så det, også er det som sagt det som, får jeg gå tilbake her, også er det det som Kikki så vidt nevnte, altså det å gå over 1,5 grad, det, allerede her får vi jo kostnadene på enda mer ekstremvær. Fare for disse raske vippepunktene. For eksempel, dør korallrevene ut, så vil ikke de komme tilbake igjen om vi klarer å komme ned her. Så en kan få en del sånne, sette i gang en del effekter eller prosesser som ikke er reversible, som sier. Altså, taper du en art, så får du ikke den tilbake igjen om du kommer ned igjen på landgrad. Så det er en rekke sånne farlige konsekvenser av å bevege seg opp her og så forsøke å komme seg ned igjen. I tillegg til alle kostnaderne, selvsagt med å ta CO2 ut av atmosfæren. Så det er, konkluderer da, det sies mye i politikken i dag, som rett og slett fortjener en forklaring. Så da er det jo veldig kjekt at man har folk som kan forklare det. Så takk skal du ha, Tore. Er det noe mer du vil ha sagt, eller? Nei, det er som jeg har sagt, bare ta igjen, det er ikke lett å være politiker, men det en ser nå, altså en ser jo en veldig endring i den politiske diskursen i Norge, for det som var tabu for et år siden, og det er jo ikke det lenger, så nå er det folk, sentrale posisjoner, både i Arbeiderpartiet Høyre, vi ser ungdomspartiene, til og med ungdomspartiet Høyre nå, de har jo gått inn for å verne nordlige Barentshav. Så det skjer en veldig endring i diskusjonen i Norge også, så jeg tror at i løpet av de neste årene så vil vi se en nok så fundamental endring også når det gjelder for eksempel oljeskatteregime. Men det gjenstår å se, men diskusjonen er i alle fall i gang.